Velkommen til denne informasjonsvideoen for Nesos BIM-skole klasse 3 som avholdes i 2024. Jeg kommer til å snakke litt om selve skoleopplegget, litt om Nesos e-læringsportal, samlingsdatoer, tid, litt om innholdet på de ulike samlingene, læringsmålet som vi har definert for deltakerne, og vi skal se på hjemmesida hvor du kan finne mer informasjon om skolen og eventuelt melde deg på. Selve skoleopplegget det varer i 3 ganger 2,5 dag, og det er avholdt, eller kommer til å bli avholdt på Radisson Blue i Tromsø. Så da starter vi alltid opp på en tirsdag til lunsj, og så avslutter vi torsdag klokka 16. Som deltaker så betyr det at du som oftest kan reise tirsdagsmorgen fra ditt hjemsted, være i Tromsø før oppstart til lunsj, og så kan du reise hjem på torsdag etter klokka 4 når vi er ferdig. Det er 3 samlinger, og hver samling har et definert tema i et bygg- og anleggsprosjekt. Vi har ingen hjemmeoppgaver eller obligatorisk hjemmearbeid mellom samlingen, som betyr at som deltaker, når du er ferdig på samling, så trenger du ikke å tenke på noe mer før neste samling. Dette er en lavterskelsak, som betyr at alle som har et interesse for feltet kan melde seg på, uten at man nødvendigvis trenger å ha videre kunnskaper om BIM og digitalisering. Man trenger ikke å ha noe spesiell PC eller maskinvare for å delta, hverken hardware eller software, og ingen spesial BIM-programvare. Dette utføres i samarbeid med C3 BIM, altså Neso har fått med seg C3 BIM for å avholde det faglige på denne skolen. C3 BIM er kanskje Norges fremste BIM-spesialister når det kommer til gjennomføring og rådgivning i BIM-prosjekter, eller altså byggeprosjekter, som en høy modenhetsgrad av BIM i seg. De har erfaring fra de fleste relevante BIM-prosjekter i Norge, i hvert fall i 6-7 siste årene, antageligvis litt lenger enn det også. Og de har opparbeidet seg en enorm kunnskapsbase av hva som fungerer og hva som ikke fungerer, og de har også en god del veldig fine arbeidsflyter som de kommer til å vise fram på samling 2 og 3. Så det er sånn at på denne skolen så vil deltakerne kunne få både teori og praksis. Det teoretiske, det vil vi jobbe med når vi er samlet i Tromsø med teoretisk basert undervisning, gruppeoppgaver, quizzer og så videre og så videre. Og praktisk BIM-kompetanse, sånn som å lære seg å bygge en 3D-modell eller lære seg å bruke Solibri, det vil være på Nesos e-læringsportal som vi skal se på etterpå. Når det gjelder påmelding og ytterligere informasjon om BIM-skoleopplegget, så finner vi det på neso.no, som jeg har åpnet opp her. Og her inne er det 2 veier til Rom. Det ene er å gå på aktivitetskalenderen. Her kan man filtrere ut skoleaktiviteter, og her ser vi jo at Neso arrangerer mer enn BIM-skole. Her er det både formann, bas, leder og så videre og så videre. Men hvis vi blar oss litt ned til vi kommer til juni i 2024, når første samlingen skal avholdes, så har vi en flik som heter Nesos BIM-skole. Her ser man klart og tydelig også at påmeldingsfristen er 17. mai 2024. Det bør jo være en grei dato å huske når det kommer til påmeldingsfrist. Hvis man klikker på den, kan zoome litt ut her. Så får man litt ytterligere informasjon om dato og påmeldingsfrist. Du har muligheten til å kontakte meg direkte på e-post eller telefon, som vi ser på høyre side her. Litt innledende tekst, og hvis man har behov for ytterligere informasjon, så kan man klikke på vår landingsside for å se fullstendig informasjon om skolen, eller man kan gå direkte til påmeldingsskjema. Hvis jeg klikker på landingsside, så er det sånn at da kommer jeg inn til BIM-skolen, som er kategorisert under andre Neso-skole. Og her kan man lese mer om selve skolen. Du har også ytterligere informasjon på høyre side her, med noen lenker som du kan klikke inn for å lese mer om blant annet C3 BIM, e-læringsportalen og så videre. Hvis man blar litt ned, så har vi en del sånn fliker her, hvor det første er tidligere sitater, eller sitater fra tidligere deltakere på BIM-skolen. Hva syns de om skolen, og hvordan var det for de? Vi har varigheter, som sier noe om hvor mange dager og hvilken klokkeslett. Skoleavgiften er på 45 000 kroner. Hvis du er Neso-medlem, så vil du få 10% rabatt på første deltaker, du vil få 15% på andre deltaker, og for de øvrige så vil du da kunne oppnå 20% rabatt hvis du har flere deltakere fra samme bedrift. Når det kommer til målgruppa, så er det sånn at
De deltakerne som gjerne kommer på BIM-skolen, de kommer ofte fra funksjonærstillinger som prosjektleder, anleggsleder, kalkulatør eller konstruktør, prosjekteringsleder, ingeniørstillinger. Det kan være en god blanding av ulike faggrupper i en sånn BIM-klasse. Når det gjelder fadderordning, så har andre Nesos-skoler det, men Nesos BIM-skole har ikke en fadderordning, for denne skolen er ikke mynta på ledelse, den er mynta på fag. Når det gjelder hotelloppholdet, så er det sånn at dere sier ifra i påmeldingsskjemaet når dere ønsker hotell, og så ordner Neso det sånn at hotellet er klart når dere kommer til Tromsø. Du ordner sjøl reise til og fra samlingen, og dersom du må reise i forveien, så tar du høyde for det i påmeldingsskjemaet og huker av for at du må ha hotell. Avbestilling har vi sagt må skje senest 3 dager før skolen begynner, og så kommer vi ned til pensumet for de fysiske samlingene i Tromsø. Som vi ser, det er fordelt på 3 ulike tema over 3 samlinger. Så på samlingen så har vi BIM i prosjektering og kalkylefasen, hvor vi vil se på bruks- og bestillerkompetanse, f.eks. rundt det her med formåls-BIM, leveranse- og mottakskrav, BIM-styringsdokumenter. Vi kommer til å se på ulike kalkulasjonsmetoder ved bruk av en BIM. Her er det litt for alle, antageligvis. Og til slutt på samlingen så vil vi ha en såkalt lavterskel avsluttende prøve, teoretisk prøve. Det er jo da en quiz. Samling to er tema BIM i utførelsesfasen. Avholdes av han Kenneth Krogseth fra C3 BIM. Han kommer til å se på BIM på byggeplass, f.eks. Dalux og StreamBIM, hvordan man kan bruke det på en effektiv og god måte. Han kommer til å se litt på utvidet praktisk bruk av Solibri, kom med en del tips og triks der. Hvordan de jobber når det kommer til tverrfaglig kontroll med Solibri. Hvordan de jobber med sakshåndteringa. Og så kommer han til å snakke litt om datavisualisering. Også her kommer det til å være en lavterskel avsluttende teoretisk prøve. På samling tre så er temaet BIM i overlevering og FDVU-fasen. Det er det Kjetil Krogseth fra C3 BIM, eller BIM Front, som skal ha. Han kommer til å snakke litt om Open BIM, og det kommer til å gi en god innføring i IFC-standarden. Hvis man skal skjønne BIM-flyten, så er det viktig å skjønne standarden, og det er han veldig flink til å forklare. Han kommer til å se litt på produktinformasjonen i modellen. Han skal se litt på en byggherresystemarkitektur for bruk av BIM til FDV. Det er jo sånn at det er gjerne byggherren som først og fremst setter de her kravene til BIM i prosjektet, og ved at han snakker litt om det, så får vi en større forståelse på hvorfor ting er som det er. Så har han en del andre punkter, og til slutt så kommer vi til å ha en lavterskel avsluttende eksamen, som også vil være veldig lik de avsluttende teoretiske prøvene i både lengde og vanskelighetsgrad. Og det var de teoretiske samlingene i Tromsø. Når det kommer til den praktiske kompetansen som deltakerne vil få mulighet til å tilegne seg, så har vi en e-læringsportal hvor dere vil få tilgang til 16 ulike kurs eller kursmoduler, som går på blant annet det her med Solibri. Her er det 3 ulike kurs som man kan jobbe med Solibri. Det er noen moduler som går på oppstartsprosedyrer, altså georeferering. Hvordan det skal og bør gjøres i praksis for å sørge at alle modellene kommer på samme plass til samme tid. Og så har vi en del på modellering, altså det å bygge en 3D-modell. Her kan du jobbe gjennom 4 bøker i videobaserte bøker i Archicad, hvis det er det dere bruker i bedriften. Eller du kan jobbe deg gjennom 2 ulike bøker i Revit, hvis det er det du bruker i bedriften. Utover det så har vi også 2 ulike moduler som går på det her å bruke punktskyer. Enten skal du bruke en punktsky som et underlag for å bygge en modell i Archicad, eller så skal du bruke den som et underlag for å bygge en modell i Revit. Og da er arbeidsflyten litt ulik, men her er i hvert fall 2 ulike kurs som forklarer hvordan det fungerer. Så alle de her 16 modulene vil deltakerne få tilgang til i 1 år fra oppstartsdatoen på BIM-skolen, sånn at man har muligheten til å jobbe seg gjennom det og få praktisk BIM-kompetanse. Siste fliken går på gjennomføringsdatoer, hvor det står at samlingen 11. til 13. juni, samling 2 13. til 15. august og samling 3 15. til 17. oktober. Når man har lest gjennom den informasjonen som ligger her, og man finner ut at man er interessert i å melde seg på, ja, så kan man scrolle seg litt opp, klikke på påmeldingsknappen. Da kommer man til selve påmeldingsskjemaet, og her er det et par ting å huske på. Dersom du er daglig leder, eller f.eks. har et HR-ansvar, og du skal melde på noen andre enn deg selv, så huker du av som påmeldingsansvarlig. Det vil si at du får bekreftelse på påmelding, men du er ikke en tellende deltaker. Dersom du melder deg på selv, så skal den være av. Du fyller inn informasjonen din nedover her.
Si noe om du trenger, om og når du trenger hotell. Forklare eventuelt hvis du har noen allergier eller intoleranser når det kommer til matservering, sånn at vi får ordna det med hotellet. Og så ser vi at som deltaker én, så vil du få 10% rabatt. Velger du å legge til flere deltakere, så vil du få 15% på nummer to, og du vil få 20% på nummer tre, fire, fem osv. Med det så håper jeg at jeg ser så mange som mulig av dere på Nesos BIM-skole klasse 3. Klasse 2 ble en kjempesuksess når vi kjørte den i 2023. Veldig gode tilbakemeldinger på det. Så håper jeg at dere også plukker opp denne ballen, sånn at vi får økt kompetansen på BIM i Neso-bedriftene.